Da har vi kommet til at vi har definert problemet vårt. Husk nå også at x1 og x2 skal være større enn lik 0. Vi har to variabler, og så har vi en målfunksjon. Og det er da at vi skal prøve å finne minimal kostnad. Vi skal da velge x1 og x2 slik at vi har minimert kostnadene våre. Det vi starter med er å prøve å finne ut hvilket område disse to føringene her definerer i x1-x2-planet. Så her har vi nå x1 langs x-aksen, og så har vi x2 langs y-aksen. For det er jo de variablene vi har. Vi har ikke en y-variabel her, vi har x1 og x2. Den første linja her representerer ytterpunktet i den føringen her. Vi står jo det at den skal være mindre enn eller lik, men den kan aldri bli mindre enn den høyre siden her. Den kan, kan aldri bli... Så denne x2 lik 1000 minus en halv x1 representerer ytterpunktet eller grensa i den føringen her. Alle x2-verdier som er mindre enn den linja der representerer jo da de lovlige x2-x1-variablene. Så vi må da tegne opp den linja her for å, for å se hvilket område som er lovlig. Vi ser at hvis vi nå setter x1 lik 0, så får vi 1000. Så her har jeg da sagt 1000 her, så har jeg tatt 2000 her, så har jeg 1000 her, så har jeg 2000 her. Sånn. Så hvis x1 er 0, så skal eller x2 være 1000. Så vet dere at den har et synkende stigningstall med en halv, så når det går to enheter bort da, når det går en enhet bort, så har jeg kommet på 1500, og går i to enheter bort, så er jeg på null. Så jeg har da et punkt cirka her, det skal være halvveis ned der da. Sånn der cirka. Sånn da. Ikke så. Det er ikke high science dette her, men det ser sånn ut. Det dere skal gjøre er å lage en klassisk verdi, sånn, verdidiagram, eller verditabell, for å tegne opp disse linjene der. Jeg har tatt en liten snarvei der da, skal jeg innrømme. Så det var... Dette her er da... x2 er lik 1000 minus en halv x1-linja. Så da er jeg ferdig med den. Så tegner jeg opp den andre. Da er, når x1 er 0, så er vi på 1800, 1800 cirka her. Og så... ser du det at jeg krysser x-aksen når y er 0, det vil si ved 900, så det er cirka her da. Så her går linja sånn cirka. Så dette her er x2 lik 1800 minus 2x1. Som sagt igjen, dere skal ikke gjøre den litt juksemåten her og tegne opp på. Dere skal skrive opp tabellene, regne ut punkter og dra linja skikkelig. Dette er gjort for enkelhets skyld. Så det var oppgave D. Oppgave E, så skal vi skravere det lovlige området for x1 og x2. For det første så vet vi at x1 og x2 skal være positiv, så vi vet det at det ikke er lov å være på den siden her av koordinatsystemet. Okay? Vi må være i den positive kvadranten, heter det. Det neste er det at, la oss se på den føringen her nå, som er x2, det er den her.
Da må vi sørge for at x2 skal være mindre enn linja, og x2 er jo langs y-aksen, så vi må være under linja. Så da har vi på en måte alt det området her er definert av den der. Mens her står det at x2 skal være større enn denne linja, og det betyr at vi må være, husk at det x2 er y-aksen, så da, hvis vi står der, så må vi være over. Så da må vi være til høyre for den linja her. Og da ser vi det, at området som er lovlig, det er det området her.